Det folk ikke vet da, at på Deadline Day her, så var det jo faktisk et par klubber som var interessert. Det ene var jo Hoffenheim, for de spiller jo sånn fotball du liker, offensivt og... Ja, ja. Har du flere? En bikkje til Hoff, bjeffer sånn her. Hoff, Hoff, Hoff. Vi har hatt det jævla mye moro da med navnet til Hoff. Og faren din er jo... Ivar.